se non sono super oggi. Kort. En liten test for å høre om lyd er på plass.
Vestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, Neas Nordmøre Energiverk AS, gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, Neas Nordmøre Energiverk AS,
Best Nytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS, gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS, we'll be right back.
Vestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS, Vestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS,
Vestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS, gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS,
Nordvest Nytt ønsker vel møtt til fotball på Smøla kunstgress. Det er snakk om verdens viktigste liga, og det er snakk om Smøla. Og nå har vi røkt opp en divisjon. Håvard Knudsen, velkommen i bua. Det er med, ja, jeg sier at bua er likent, så den har ikke røkt opp noen mange divisjoner, Håvard. Den her kommentatorbua vår, den er minimalistisk. Ja, det fantes en 7. divisjon, vi var så røkt ned den i stedet mens laget har gått et tak opp. Men vi skal ikke fortvile over bua, det går rykter om at det er sett i gang en sånn spleiseaksjon jeg vet ikke om de får til å sveipe med kamera her, vi har, men de skier det på det, det er alltid, hele bua, den skier de nå faktisk, når Håvard Knudsen står at rommet her, og her er bua vår, vi har den lille plakaten vår at rommet, så den dekker to vegger, Håvard. Ja, den isolerer noe litt av Ivar, det gjør noe. Og så er det vind, det er bra, det er fine greier. Vi trives i vind, første seriekamp. Kjenner lukta til gras, jeg gjør ikke det da, men... Nei, det er i alle fall så, det er så flott å se denne fin banen her da, det er noe som kommer... Kjører du nyskole inn i bakgrunnen her, Ivar? Ja, det er... Se der, nå skriver vi litt oversiktsbildet her, det er gutta boys day fra KT Productions som driver og filmer litt åt oss, og så er det Magnus Antonsen som er tekniker. Jeg kan jo fortelle deg at hovedsponsoren for dagens TV-sending, det er Bunnpris Smøla det. Og så er Neas og Batten Rorbuer med å sponsa. Nytt, Håvard, i år. Det er det at vi har utvidet oss litt rand. Det er altså en nettside borte i Kristiansund. Hun heter for ksu.no. Den sender kampen her og lager man linket oss opp mot Nordvestnytt. Så nå føler vi at vi veks. Og vi skal vise oss frem på ksu.no. Og selvfølgelig på nvnytt.no. Hva tror du, Håvard? Vi har røkt opp en divisjon. Vi skal ta imot Dale. De har 20 åpnet sesongen forrige helg mot Tingvoll. Og den kampen, så du kampen? Nei, jeg så den ikke, men det er noen gode rapporter. Og de mener at de kom hjem og får kjent 3 poeng, ja. Selv om det ble på rett. Det var mest av sånn som City United i går. Det var et lag som har ballen mest av hele tiden. Og det var det i går, og det var det også fredagen. Det var Smøla som har ballen, og i går var det City da, for de som ikke så kampen. De egget kampen, men skåret ikke mål. Men det er Smøla i dag. Det må vi nå tro og håpe. Første hjemmekamp. Forventet til fyrverkeri, Ivar. Ja, vi er det, og Dale, de får møte, det er litt vind, og det er ikke Dale like vant til som Smøla, som vi da vet, så... Ja, det spørs jo med Sakaran Jora nå, som kommer solbrun ifra Vekko i Portugal, og har koset seg, og jeg vet ikke, er litt nordovind her, om de... Ja, det spørte om de har vært i Portugal. Hæ? De har vært i Portugal på treningsleir. Det her lukta litt svind, altså. Hører vi, Dale! Smøla har vært i Portugal! De har vært i Portugal på treningsleir. Da satses det, Håvard. Ja, det satses tungt. Vi skal i hvert fall ha som mål om å helle oss i divisjonen, Ivar, og kanskje litt på øvre halde. Skal vi gå for det? Ja, vi kommer til laget her, røkker ikke ned. Jeg har kikket litt på laget i dag nå. I dag, så vi skal ta lagoppstillingen litt senere, men det ser ganske bra ut i dag, Håvard. Ja, har ikke det, kommer de. Marsjerannes ut her nå. Marsjerannes ut, skal vi se om vi får filmen på dem her. Spikeren Magnel på å stille dem opp, så de kommer inn på... Skal vi tippe at det er Final Countdown i år da, Ivar, eller? Jeg heller en knapp på Final Countdown. Jeg blir meget overrasket hvis den Magnel Lillehaug ikke kjører Final Countdown. Da forstår jeg ingenting. Nei, vi kan ikke forandre det. Jeg kommer en Magnel Lillehaug. Det skulle vi egentlig ha filmet, men nå sprenger en Magnel Lillehaug. Det er ikke hver dag. Det ser bra ut når kommer en. Skal han bli buer og spille noe? Nå skal han... Vi deler bu med spiker Magnel Lillehaug. Nå ser vi jo guttene stiller seg fint opp her, Ivar, borti inngangen til Smøla stadion. De gjør det. Vi tar laget litt etter hvert når vi begynner her. Hva med det som... Det er linjemenner også, ikke linjemenner? Det er helt vilt begynner å bli. Det er sånn et nivå på alt nå, Ivar. Skiner han Sunde her, en menn også? Ja, det er en Tor Sunde som er dommer. Er det han som dømmer? Han har jo dømt i flere århundre, han Tor Sunde. Han henger med, ja. Og så har han med seg linjemenn, ja, vet du. Det er fine greier. Det var det ikke i fjor, og det er forbedring. Når vi røkker opp en divisjon, så får vi med 3 svartkledde samtidig på sommerkamp. Det er bra. Da slipper vi å dømme offside der, og du, Ivar. Det tippet vi er nødt til å gjøre det i dag. Ja, det er ikke den vi er det. De skal nå i hvert fall få
Det som er fint her nå det det at de kan, når de kommer hjem I kveld, så kan de klikke seg på NRK.no og se på tvilsomme situasjoner. Så de skjerpet dommerne, altså det må de være. Ja, kommer en Torsund inn I den fine sola på Smøla her nå med kombinerte solbriller og vanlige briller, skal vi si at det det han har I gang? Ja, jeg tror det. Jeg tror det så ikke sånn briller som skifter etter. Jeg tipper det sånn, han har sånn modernistisk briller, han Sunde, han det mørkt, så glas og lyser, tror jeg. Nå vet jeg ikke, nå klusser jeg seg med musikken hos Magne Ivar. Nei, nå vet jeg ikke. Nei, nå ble vi litt satt ut her, for at... skal vi se, ja, nå vi starter, vi går rett på oppropet. Da ønsker vi sikkert publikum og spennere og hjertelig bilkommet. Det kan gå til at de hører en Magne Lillehaug spikeren I bakgrunnen her, men kanskje litt, vi skal ta... laget etterpå vi snakket litt videre, vi har Dale, de gul og overdele og så har de hvit shorts og Smøla har jo sine blå trøyer her ser vi de filmer vi filmer Smøla nå når vi presenterer Dale det kommer vi bort på Dale, her ser vi Dale-gjengen at kvart her det noen å merke seg her da, skal tro over? Det noen som... Jeg kjenner ikke laget så godt. Jeg så dem gikk på en tilrettrapp hjemme I første kampen I år. Mot Kvass var det vel. Så jeg var inne på Dale IL sine sider og las litt om det I dag. Og jeg mente vel dem også at de hadde fortjent poeng I den kampen, men Kvass har vært effektiv, sto det. Ja. Kvass, så det sikkert et godt lag vi møter. Kvass, det jo så mange navn, det jo halve indre nordmøre, så vi på Kvass, ikke ja. Så det jo vanskelig å vinne mot dem. Vi kaller dem bare Kvass, tror jeg. Ja, vi til det, vet du. Hvis ikke, så bruker vi halve sendingen bare på å si navnet. Og så Emil med en sånn hyggelig knott oppe her der. Sveisen på plass på Emil så da. Ja, det fint. Han ordnet den. Den han sikkert fiksa når han var I Portugal, tipper jeg. Det tviler jeg ikke et sekund på. Se hvor fin og solbrun han med. Skal vi se, nå skal vi få låne Arstehas Magne Lillehaug her, så skal vi ta laget til Dale. Det en Eirik Asmyr Ranheim, Espen Nilsson, Ståle Dahl, Magnus Myhre, det Eirik Andersen, Wesley Dos Santos Amaral, det Eirik Gjelle Johansen, det Tage Halseth, Mikael Kapp og Bjørnar Junge Husby som står oppført på Hva det noen jeg glemte? Jeg tror du sa den Bjørnar Høvik Bjørnar Høvik Pugge Han må vi ikke glemme, nei vi får se vi skal se litt mer til dem Du kan jo dra Smøla-laget du da, Håvard så du I gang du og det som verdens viktigste liga Ja, det ikke krysset av hvem som startet her på dommerkortet til Smøla men vi kan jo ta dem etter sånn som vi ser dem Vi har noen Fredrik I mål Så det Kristian Wikan på høyrebacken, Magnus Grøsvik I midtforsvaret, og så har vi Johan Ekhoff på venstreback, så startet vi med tre bak I var, eller? Ja, det var den Marius som har vært oppe og vært kapten her og går tilbake I midtforsvaret, så har vi Marius som mest oppe da, sammen med Magnus. Ja, spennende. Ja, midtpanningen ser ut som Emil startet på høyre, og så har vi en Sindre og en Thomas sentralt. Magnar kanskje en mer offensiv rolle der da. Martin på venstre, og så det vel han... Snapperen! På topp! Jeg virkelig spent på om Dale, hvis Dale har gjort jobben sin, så har han skitt all kampanjen, I hvert fall høstkampanjen til Smøla, når han Kalve fikk navnet Snapperen. Det var... og det gjorde han sist da, han har inn to mål mot Tingvoll. Vi I gang, og det Dale som har rasborsk, og prøver seg. Der fikk de kjenne litt med vind. Der fikk de kjenne litt på vind med en gang, Ivar. Det ser ja, bra ut. Smøla tar raskt dem, og skal vi se her da. Han, Sindre Lillehaug, som har en fin, han har en fin avslutning på fjoråret, og han avslutta kampen sist med et glittrende frisparsk I mål. Det gjorde han. Som sørget for 4-4. Der kommer Sindre igjen. Han har bestemt seg, han Sindre Lillehaug, for å ta til denne kampen der. Kristian Wikan kaster opp, og... Dale står, prøver å stå høyt Dale nå innledningsvis, men Liten sleiv til Isterbakken her, eller om det midtbanespiller. Glei til foten, som vi sier, og innkast til Smøla. Og da det Kristian Wikan som kastet høyrebakken på Smøla. Det en liten medvind hos Smøla første gangen I var. Og der gikk ball over spikerbua.
Og i anleggsområdet bakpå, så vi får oss en løpebane på etter kvart. Blir det, det en sånn passa oss over, den bare 100 meter. Midt i blinken, som vi ser. Midt i blinken, vi hadde ikke fått det lika. Mange mener at løpebanen skal svinge over, og er sterkt uenig. Ja da, du liker vel ikke ditt løpebane på fotball, du drev jo snakket litt tid i fjor, men det forandret litt nå når du kommer her også, men skal vi se her da. Johan Eckhoff med ball ut til... Ja, Martin nå på venstre side der da. Tar med seg ballen helt tilbake han og prøver på en Kristian Mykan med ballen her, nummer 15 på Smøla, som tar med seg ballen opp med blikket. Kristian får... Ja, en fin... Ja. Ja, bra Tom Kristian. Så de... Ja, bra. Litt artig i ryggen på den Magnus der kanskje, men det blir noen frispark, og da har det spillet seg fint fri på venstre side her nå. Magnar henger på. Bra kli der på Magnar som klarte å helge igjen angrepet på Dahle der, så... Vi kjører en... oi, der var en Sundebord i ballen nå. Magnar Iversen da. Magnar i fint driv. Det var enkelt å stå opp for Dahle, men... Står bra opp på... Ja, får vi prøve skuddfoten da, Sindre? Sindre med venstre fot da. Ja, det greit. Og det blir det... Ja. Nei, det var kålere. Kampens første kåler til Smøla. Skal vi se noe det om gjør da, men legen litt høyt og litt flatt nå, så kanskje han preser i ball. Ja. Ja. Er det Batten med dødballfoten? Marius Alexander Batten, han er... Han har nærmest vært en liten institusjon i Talaje, han Marius Håvard. Fantastisk. Ja, nå har det stødigheten selv. Ja, både på og utenfor banen, ja. Prøv litt. Det er en innsvinger. Men Dahle får rygget opp på en liten... Ja, den her lettetrykk her smøla nå. Det som er forskjellen på verdens viktigste liga i fjor og i år, er nok at de får noe kjenne at lagene de møter er kanskje litt bedre organisert. Snapper den. Ja, det skal da være litt tøffere i år. Jeg tror jeg var på alle mulige vis da. Ja da. Marius Alexander, Batten med ballen. Flatt, gi fra seg ballen. Det er skjell og lurt. Ja, det går det. Jeg kjenner løp i møtta der. Roa ned han Emil og tar seg tid. Går langt på Martin. Han Emil Batten, han er vel en av dem som, ja, der prøver vi ikke skudd og gikk ganske langt over. Emil Batten, ja, skal jeg si, han er en av dem som må ta tak inn av kampen her og gå fram om de andre han når det gjelder Smøla. Erfaring litt høyere opp i divisjonene, og bra sveis, ikke minst. Sveisen er det ikke noe å si på, så han tar noe inn her, KSU 24-7 i hvert fall nå. Det er garantert. Det er gode mottaksforhold, det er ikke tvil. Og det går det rykter om at det er et brukbart radioprogram på torsdagen. Fra 12 til 1 på KSU 24-7. Ja, det har jeg hørt noe om. Ja da. Dahle kommer med innlegg ifra... Oi. Skal vi prøve et skudd da med en gang. Det... Kommer den på lengste. Og den plukker han ned han Fredrik i målet. Ja. Nei, jeg tror ikke jeg fikk noe lappe. Trykker etter Smøla her nå, Magna har laget et frispark. Sett hurtig i gang. Dahle. Store rom Smøla i mellomrommet. Litt kjapp, nummer 10 på Dahle, og det er en Wesley Dos Santos Amaral. Går unna føtene hos skir jeg, og i angrepet på Dahle. Ja, og se på skoene i var det. Det var Ferrari rød, kaller vi nesten til fotballsko. Så det går unna. Han Nils Arne Eggen har ikke likt det. Han mener at fotballskoen skal være svart. Men det begynner seg ikke noe om han. Og Maral, for han Nils Arne Eggen sier, og det gjør vi snart ikke videre. Vi er ikke det. Fredrik Østøl i mål. Spallet sentralt opp på midtstopper for dagen. Marius Batten, skal vi se da. Nå går det litt sent med ballen, synes jeg. Ja, de senker seg nesten ned til midten av Dahle før de legger noe press i hele tatt de var. Ja da. Men det er rom på siden her for det. Kristian Vikan spallet vei kanskje med Emil. Det er da. Nei, det var litt uveldig touch for Emil Batten.
Nummer 8 på Dala, det Eirik Andersen det, som så det kapten da på Dala-laget, som prøver det en Espen Nilsson heter han, ja. Ja, skummelt frem på der. Nå må de komme ned med et ballen på Smøler, de står jo og henger. Nummer 9 er en Bjørnar Høvik Bugge det, og den ballen gikk utom, og da det utspillet fra Fredrik Østøl i Smøler sitt mål. Det er noe synd at vi ikke har Ertogsøya med i fotballen nå. Ja, jeg kjenner litt på den altså. Ertogsøya skulle absolutt ha, vært med. De fikk noe til å røkke opp da, men det skulle ha vært fotball i Euro, og det er alt for dårlig. Eldste laget i Euro nå, det er G14. Hæ? Det er alt for dårlig. Ja, det er dårlig altså. Rett og slett. Så der må de ta dere sammen, de som hører etter her nå som er på... I Øvre, de må nå klare å ha et lag. Skal han fått seg en smell, han gjør seg, om det er noe som har blod, eller? Ja, det var, så ikke bra ut, han gjør en tøffing, han gjør han riktig nok, men... Lars Dahlø som kommer inn og tar over høyrebacken, og han flytter han Kristian over på venstreback. Ja. Det er ikke noe dramatisk at Lars Dahlø kommer inn på, for det er en god fotballspiller, men vi liker ikke å se en Johan Eckhoff med nasablod, altså. Sprenger dem etter medisinskrin som sikkert har lagt igjen i garderoben. Ja. Vi har ikke hevet alt et nivå opp, Ivar. Det er litt sånn fær en god del til. Ja da. Vi må vende oss til alt. Ja. Det må vi gjøre. Ta med medisinskrinet. Så det gjelder oss som driver og kommenterer, og vi har jo røkt opp via, vet du. Så skal vi se her da. Spiller bak, men den rekken så vidt. Kapten Nilsson i... Det er barn igjen, og der er en Magnar Iversen på. Ja, det var kaptenen Tarle som klaget på at det ikke er nok luft i, i matchball. Ja, de er vant til litt mer luft i Kristiansund, ja. Nå er ballet alle stående. Emil Betten kaster tilbake til Dale. Og får spredt applaus på stadion. Det er det var fra Dalebenken, tror jeg. Så de var godt fornøyde med å få tilbake ball. Ja da. Og det er som det skal være. Fair play. Så det heter. Det er en del haug bort på tribunene bort på her, Håvard. Ja da, det er bra med folk. Ja. På plass igjen! Innkast til Smøla, og det er den Kristian Vika, skal vi se her nå, han blør ennå han. Ja, han blør kraftig nasablod nedpør. Forklare litt det som skjer på sidelinjen her nå må du hente, nå må du hente halve tørskerull, her ser vi det, ja. Ikke tørskerull, det var ikke mer tørskerull igjen enn i Smøla han nå. Ja, kommer snapperen fri på høyre her, greier å fylle opp da, Smøla! Prøve å se, han var vanskelig å slå inn på den, men... Det er rett å prøve. Ja, det er sagt over... Men nå er egentlig det da, Håvard, at når de har sjansen her ute, at de må prøve å skyte litt mer for det, at med medvind og... Så kan det bli skummelt for keeperen at Dale Vest hvis du får et skikkelig treff på ballen. Og så er det jo sånn nå da, at det ikke alle er likest å spille av medvind heller. Neida. Det har vi skjedd mange ganger. De skal nå være såpass godt vant til å spille i vinda i hver at de skal greie å tilpasse uansett. Ja da. Ja, for et farlig innlegg! Ja, det var bare en par tre centimeter som manglet der på... Det kunne bli en farlig sjanse til Dale. Men det var en farlig sjanse, men... Men nå dykker opp da. Lars Dale kaster. Skir vi Lars Dale, skir vi river godt i trejas, Lars. Og vinn. Lange baller nå over med oppover. Og der har de bra kontroll. Det er solide midtstoppere på Dale. Ja, det er liksom ikke vært noe sprekt spill så langt. Det må vi ikke si da. Skal vi se om Emil Betten nå. Han, ja. Opp med han fra Emil og beklager den dårlige fastningen. For det var helt umulig for en... Snapper en kalve og nå tak i den. Ja, nå litt småskummelt fra Dale her. Så jeg tøkk prestmølla her nå og vinn ball. Lars Dale. Ja, forresten. Nå ja, den er så må skjønne. En aktiv hånd vet jeg ikke om det var, men... Ja,
Han tunner, der vil han marske seg litt, tror jeg. Ta, der var, nå er jeg på TV og greier, og nå vil jeg vise meg frem. Nå er det, skal vi se at her vil vi ta det, Tommen. Her, han Hansen, der er, han kunne ikke haft handa så mange andre plasser heller. Han, nei, og det var kort avstand fra foten opp til handa der, så... Ja, Lars er ute og sykler, men det er Emil det. Emil da. Preget av stunden, skal vi se her nå. Ja, ballen helt tilbake til keeper. Jo, bare har Magnar frem her nå, men... Ja, vi lykkes ikke helt med det høye presset her. Smøla nå blir lett spillet over. Får de vente opp og slie inn i... Ja, den har den Marius kontroll på. Lang ball frem. De vinner duellene, og da er det her bak. Skal vi se om vi klarer å få til litt spill her da. Emil, en lang ball frem igjen, Emil. Der var det ingen. Bare keeperen og tar det. Ja. Som setter i gang kort. Ja, vi har ikke notert noen målsjanser i kampen så langt, Håvard. Nei, vi har ikke det. Vi trenger noen som setter litt fyr i oss her, Ivar. Ja. Da gjerne med en målsjans eller mål. Helt til Smøla da, så klart. Ja, da vi satser på at Smøla skal få seg noen målsjanser her nå snart. Det bør ligge an til det. Skal vi se, det er rolig, men det er jo sesongåpning på hjemmebane. Så skal vi se om Magnar da. Ja da. Se leppene min bli stående, og jeg bare forventer at det er en 2-3 som skal gjøre det, og Lenn. Skjønn Magnar da. Og Magnar lykkes jo bra så langt, men... Åh, det var nærsten at han fikk spille igjen, og han snapper den der. Sindre da. Får vente opp fint der. Prøve skuddet. Ja, ja. Da kom det noe skudd i hvert fall, Ivar. Og... Skudd midt på keeperen, enkel å ta, og han setter i gang... Slår ut på statistikken, skudd på mål. Ja da. Skal vi prøve, da har det prøvet å bygge opp noe på høyresiden her. Og ja, og kommer fri også, men nummer 10 der. Ja, han er god han. Han har visst bra takt her. Føten går sånn i tromsekka, det er sånn som vi liker å slå en Emil Bettner en spreng, men han har ikke vært så ivrig i dag. Nei, han har ikke fått utnyttet styrkene hos Emil i hele tatt enda. Det blir... Så det må vi prøve å gjøre, eller vi prøver å gjøre noe med det, eller Smøla som må gjøre noe med det. Ja, greit, så det er best også! Så, da er det... Kapten som går ut og tar en... Det var en innsvinger med venstrefoten. Ja. Skjer han har handa opp om... Laget en liten skygge med hendene fordi at det er sol på Smøla. Det er sol på Smøla, det er all vei. Så er det vind. Det er ofte sol, og det er ofte vind. Det var at det er sol på Smøla all vei, det vet vi. Og det så vi jo her en dag når det snyet, for da var det sol samtidig, faktisk. Ja, jeg tror det var... Når det snyet på Smøla, så er det sol. Ja, det var seks årstid, så vi hadde seks årstid om dagen, for å si det sånn. Ja, nå synes jeg det at de er... Oi, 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 oi! Verdensmina, så Smøla, hva de driver på med. En kjempesjanse til Dahle, det var nesten det. Han måtte ut og avklare med føten han, Fredrik, og så spraten i retturen, og han, ja, 5-6 meter til siden, men der levde han farlig, Smøla. Ja, heldig kaller vi det her, at vi slipper unna den der. Helt unødvendig å sette seg i en sånn situasjon. Dahle vinner hodeduellene på kunstgraset så langt. Skal vi se da, Kalve med en fin stekker frem til en Magnar prøver i hvert fall på det, men da er det for å ordne opp. Men jeg synes da at en Kalve har vært på hugget han da. Ja, en Kalve vet vi er på hugget, og han bare får noe å jobbe med, så vet vi at han er farlig. Skal vi se om Fredrik rekker ut på det, og det er gjerne han rekker ut på den. Og... Stopp, og nå er Dahle! Det er en liten smell samtidig, kanskje han Fredrik der, men vi håper han resta det til seg. Fredrik, den var en god kamp, han, ja, han var litt blunder av Tingvålet, så det er lesse da. Ja da, han har en litt uheldig inntreden der, men han har noen god inntreden i sted her i hvert fall, og det er nede til at Dahle fikk. Ja, nå, de har... Jeg synes kanskje de trekker seg vel langt tilbake nå, Smøla, når de skal. Ja,
Ja, det Bra! Bra jobbet han, Sindre. Fortsatt å prøve da! Nydelig. Prøver langt mot snapperen. Men den passningen kommer rett frem. Og når passningen kommer rett frem, da vet vi det at den er lett og stor. Vi får hjemme kastet da. Får vel late til Lars Dahlø innkastet. Nå har plutselig fire fra Dahlø rundt seg her. Skal vi se om vi bygger opp nå på hjemmen Kristian Vikan, som måtte skifte plass etter at Johan Ekhoff måtte ut med Rødne Nasaplass. Skal vi se. Ja, han får frisparket der, han Kolve, det var... Ja, sa han det at det var ikke han siste av, men... Det hjelper å rope, ja. Ikke av gongen. Ja. Fra vi kan se. Skir han må ha et lite jurymøte nå, eller en sånn... Sunde nå, et lite foredrag om reglement i forbindelse med frisparsk til Dahlø, så de ikke riktig skjønt helt og alt og det der, men det er en farlig situasjon, da er det en Sindre da. Venstre, det er kanskje en bedre med en høyre fot, Marius. Marius eller en Magnar kanskje. Og det er på venstre side, og da må du ha en med høyre fot som skal slå inn, og han Sindre. Nå står det noe tre stykker ut på somme siden her nå. En Magnar som kommer. Ja, det var en sjanse det. En marskryper. Og den var ned og tok keeperen på Dahlø, som... bygger opp bakafra Dahlø. Da er det å senke presset litt nå, smøla og lette dem... Og det er noe lurt også, egentlig, da, når du har motvind, at du får starta med ballen på bakken. Og smøla kan jo kanskje med fordel ha presset litt høyere opp når... Men jeg vet nå det at Dahlø... Ja, nå levde en farlig Dahlø også. Går hardt til snapperen der, og... Ja, det var ball og mann samtidig. Ja. Fikk frispark av Dahlø, og det var vel greit nok. Det var det. Vi spiller Dahlø da. Senka seg dypt ned på egen banen, eller smøla nå for å prøve å... Oi, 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 Dahlø gjennom i midten! Åh, kjempesjanse igjen altså på Dahlø nå, smøla. Nå... Nei, vi er liksom ikke nere dem, Ivar. Nei. Skal vi se da. Dahlø er først på dem. På de fleste ballene, så skal vi se da om... Vi har det... Da kommer seg forbi til innlegg igjen. Fint innlegg nå på bakerste. Heading over. Nå er det, vi sier det at det er Dahlø som har initiativet i kampen. Ja, nå er det ikke tvil. Hvis de fortsetter sånn, så kommer det snart en sjanse som det lukta litt mer til, og da er det fort at det kan bli 1-0 til Dahlø. Det ligger i hvert fall best an sånn langt. Smøla har ikke klart å spille seg til sjansen, men han fikk et frispark i sted som en Magnar Iversen har da, men den ble plukket fint opp til keeperen til Dahlø. Ja, det virker som det går litt fort ut å si, men de kommer ikke i 8-8-5. Ja, det er med en duell i metten her, ja, Magnus også. Ja, det er jo litt frispark da, Domar, men da er det jo ikke blås. Skal vi se da. Åja. Den er klar. Er det kort da nå? Går den i lommevann, Sunde har plukket opp gullkortet. Det er det skjer som man gjør det, Ivar. Nå ser vi kampens første gule kort. Ja, der var han opp med det, ja. Det er kapten, det. Espen Nilsson med gult kort på Dahlø. Ja, det betyr at han må trø litt forsiktig her. Ja, det må det. Det må resten av kampen, da. Jeg vet ikke, jeg så det. Var, det gikk jo litt, det var litt dekka her. Situasjonen, men det var noe godt greit om han ikke har fått gult kort og kanskje på, ja, det var noe sikkert sånn 50-50, og da, det er flott det at de viser at vi skal ikke ha sånn spill. Sånn da, Dahlø er på dem. Det er at Smøla får til å spille snart. Emil da tar ned på brøstet og er først på banen og prøver å komme seg forbi, og det er i hvert fall frispark. Det er klart frispark. Da var det mer, det var ryggsekt en gang, så det er Emil Heitschang som måtte rett tilbake på den.
Sindre Lillehaug med frispark fra herresiden med sin venstre fot. Han har jo høyrefoten til å stå på han, Sindre. Får vi gå på skuddet? Jeg tror de får en innsvinger. Jeg tror det kommer en innsvinger. En kombo på en Magnus. Og så skal vi se da. Ja da, nå kommer han inn i feltet og der... Det var nedfallsfrukt for keeper på Dale. Det er en Bjørn Junge Husby som står i mål på Dale da, for øvrig. Nummer 32. Mye spillere borte i Dale. Den drakk nummer 32. Ja, de har sikkert noen flere å ta til enn oss i år på. Ja, da. Nå kommer Sindre, fin på Sindre, Sindre her. Nå vil vi se en kalve spille tilbake. Og nå er resten til å lage igjen. De står igjen dem. Der plutselig kommer på en Kristian at den skal fram. Da vil vi se, ingen som kommer på overlapp. Og må gjøre alt alene. Kristian spiller tilbake til Sindre. Skutt fra Magnar, tenkje jeg. Fra Magnar, ja. Den er mye ufarlig. Jo. Men de kom til avslutning, og det er et skritt i riktig retning når det gjelder blåtrøyene fra Smøla, som har røkt opp en divisjon til femte divisjon, og det som må ha Nordvestnytt gjort. Vi kjører verdens viktigste liga i femte divisjon. Sendingen også går direkte på ksu.no for øvrig, der... Som har linket seg opp til Nordvestnytt for å følge med, og da viser de frem både Dale og Smøla her da på Smøla kunstgras. Dere kan fortelle at det er litt rann vind. Litt surt. Litt surt. Men sol. Men sol, som det alvei er på Smøla. Øya i et hav av muligheter. Nå får Dale lov, altså nå får de komme helt frem til midtbanen uten at det er noen som presser når Smøla har med vind. Merkelig. Bra backspill til Kristian her. Ja da. Men det er ingen som føler noe løp her i hver. Jeg står jo helt alene. Skal vi se en Thomas da. Han har vært rolig. Han har vært masse ikke skitt noe på lenge. En Thomas Lillehaug. Tror han var byttet ut da, men han gjennom vest med. Da må vi begynne å vise deg frem, Thomas Lillehaug. Veldig lang avklaring. Skal vi se om de kommer seg ut da. Min duelland har det. Hallo, jobba, Erik! Vi fortsetter, gutta! Han ventet litt. Mellan nå får de sette inn presse. Han Emil prøver seg her nå. Ja, det tror jeg de gjør rett. Han er på press og land. Det da. Hvor er presse. Fint brudd? Det er litt upresist. Innkastet Smøla, da har det ment at den var borti, men det var det. Linjemann var klar i sin tale med flagget sitt, og viser at det er Smøla som har kastet. Og det er en Dale da som kastet. Sindre får stå og plukke ned, og... Han har lyst til å komme seg fri med venstrefoten sin, og Sindre her. Får en frispark. Får han et frispark, ja. Og da får han et frispark fra høyre, og da tipper jeg at han skal ta det selv. Jeg regner med at han har lyst til det i hvert fall. Så får vi se. Det er farlig hold, Ivar. Nå er det rådsmøte igjen med en Sunde. Han skal vel fortelle, vet du, om han har sikkert en lignende situasjon først på 70-tallet. Tor Sunde, han har jo dømt Elite-serien, han Sunde. Han er jo... Han er jo virkelig en av dommerne som har sett spor etter seg på Nordmøre, og som har dømt mange fotballkamper. Sindre gjør seg klar. Sindre gjør seg klar. Han er skudd, eller Emil er ledig på høyre her. Ja, nå har de opps på Emil, så de går ut litt. Jeg tipper han prøver seg, Sindre. Han gjør nok det. Skuddet kommer. Er vi på retturen nå, Magnar? Og Magnar skårer årets første mål på Smøla kunstgress. Smøla 1, Dale 0. Det er en Magnar Iversen som er første målskårer. Lukta er han, Magnar. Det ser vi altså hva det er. Han klarte ikke, og det var vanskelig, for han skrudd over muren, og så kom han spraten litt på. Vi skal få se det opp at, her nå. Her ser vi en Sindre gjør seg klar. Litt toftefeste før han går, og så ser vi han, det er en som blir opps på en Emil der nå, på siden der. Og da forsvinner den ut han, ser du det? Og da, vet du, kommer en Sindre med skuddet sitt, og så er en Magnar på returen.
Hæ? Det ble en enkel tap-in, som de sier borte i England. Han Arne Skeia likte den at han skal på returen. Ja. Sier han, men uansett. Og han Magnar gikk på returen. Smøla lede 1-0, verdens viktigste liga, 5. divisjon, Nordmøre og Romsdal, fotballkrets. Smøla har akkurat nå 4 poeng. 4 points. Men ja, det er lenge igjen, og Dale har jo slett ikke tenkt å fare herifra uten poeng, og de har forresten hatt et lite initiativ i kampen, men før Smøla nå da fikk hull på byllen med Magnar Iversen. Dale var litt i ingen mannsland her, men... Det er bra klaring, Thomas. Ja da. Da er vi bakover. Vi flytter opp laget Smøla. Han vann ikke uen, han snapper, men du ser hva viktig det er å presse, for at da får du litt press på deg, og så ble den presset litt langt frem, og så ble det innkastet Smøla. La, forflyttet laget opp, og... En Dale som er opp og skal ta innkastet. Ja. Skal vi se da, en Sindre som får Emil. Han får til å vende opp noen Emil, skal vi se da. Ja, han fløtte opp mot Jeff nå, og han finner at han har vært å kippe plassen noen gangen. Ja. Da er keepermat. Keepermat, altså får han Husby i Dale sitt mål, skal vi se Nilsson da. Han får vinklet ballen via han til nummer 5, som er en Ståle Dahl på Dale. Prøv å presse høyt Smøla her nå, og lykkes etter hvert. Det som er litt rart nå når det gjelder Dale, det er at når de nå får kontroll på ballen på midtbanen, så har de med svar. Det er travelt med å ha den fremover. Det er jo tydelig at de satser på gjennombrunn, men eller så de får ikke trøkt opp resten til laget, da, så da blir det litt en mot en. Hens nå igjen! Hens, ja. Manner Iversen. Målskårer Iversen! Han hensa! Frisport til Dale. Lang ball opp igjen. Vinklet rett frem. Så har du noen klokk i år da, Ivar? Ja, vi har klokk, men vi har ikke sett det i gang. Det vi gjør som i fjor! Vi kjører uten klokk i kommentatorbua. Den trodde jeg, den så jeg ikke kom faktisk nå, at vi ikke skulle sette i gang klokka. Nei, vi kommer langt i omgangen også. Ja, den så jeg ikke kom. Men vi er vant til å være klokklaus. Ja da. Det skal være sagt, ja. Nå er det forsynet med foredragen med to sunde. Mot kapten på... Kapten har jo gult kort, men det kan jeg bare for å... Ja, vil jeg gjerne ha corner i Dale, hører jeg, så... Ja. Det var det diskusjonen går i. Ja. Langt ut fra Fredrik. Det er liksom på den siden der ikke var nok smølespillere. Ja, og så er det det at Dale vinner... Kjemmer bra å drive Dale nå, så. Vi bryr. Bra, ta ned. Får i gang med kontring. Ja, det er bra spill. Kjempebra, skal vi se. Snapper den ikke. Nei, vinklet passningen inn, men Smøla nå. Ja, mann fremover Smøla. Nå spiller han bra. Nå er vi ute på siden. Kristian Wikan, skal vi se. Kjemper ut på siden. Får lagt inn med venstre, og Dale får ordnet opp. Ja, det var gode tendenser å spille med sitt og Smøla. Tage Halsette på Dale, som fikk... Rydda unna til innkast. Og da er det Kristian Wikan som kastet på venstre siden. Han går via den, men skir altså Dale. De har lyst til å vinne duellene, og det gjør de. Ja, de tar den fleste duellene som er nede i 50-50 i hvert fall. Hvis vi har tært opp alle duellene her nå i dag, så har Dale faktisk vunnet de flest. Men Smøla leder 1-0. Smøla leder 1-0, og... Ja, kjemmen, og blesen litt færre... Han tok en frisparke tilbake der han nå. Der var han igjennom han, Kristian. Det lukta jo litt... Litt fordel. ...fordel i vei. Ja, det var fordel, men... Skal vi se, da er det en Marius. Så, ja, Magnus har trekt opp i feltet. Ja da. Han, Magnus, han er i hvert fall i stand til å matche Dale i lufta. Det er det ingen som helst vil om. Her kom... Ja! Ja, det var... Det er mulig for en Sindre, og, eller om det var Martin å komme seg fram om der. Ja, det var blant Martin, det. Smøla senker seg litt lavere igjen, eller nå prøver å varje pressøkt og Smøla gjennom mellomgangen. Det har de terspa på nede i Portugal. Nå gutta, nå skal vi trene på å varje pressøkt, og det gjorde de. Det gjorde de. Et par timer med det nede i Portugal.
Så de sola seg, vet ikke om det var skitt så mye solbrune legger og lår på Smøla stadion. Nei, var han Magne Lillehaugan våre vanmenn i Portugal, han her? Men så kan du se litt brun, han held på å teste ut en ny brunkrem, men jeg tenkte han var litt brun han Magne var, men... Ja, det kan jeg si at han var på en tur da, vet du. Ja, det kan gå til. Han var med til Portugal også, for det jeg vet. Magne Lillehaugan, altså spikeren på Smøla, legendarisk. Mer som spiker enn som spiller, skal vi si det, Ivar? Ja, det tror jeg vi kan si. Eller egentlig, det trenger vi ikke å si. Han hører ikke sendingen her, så vi sier det. Ja, vi trenger egentlig ikke å si det, for det er vel de fleste som har skitten spørsmål av fotball, de vet det. Ja. Men han, ja, nå, han har fått til han Sindre, da. Ja da. Så litt skal han ha. Han skulle ha tippet, så er det noe mest sannsynlig fra mora som sier det, da. Men er det gult kort igjen? Han er fyrskelig... Akkurat vi skrytte om Sindre, så fikk han noe tullet det til, og ikke med spennende mot ballen er, hva han gjorde, Ivar. Nei, jeg vet ikke, det var noe gult kort i hvert fall. Men akkurat når vi stod helt på å fortelle litt om en Sindre, da fikk han gult kort. Prøvde å skryte han. Ja, så han skrytte på seg et gult kort. Da har det prøvet til. Da er det dem som må ha mål, da, og det var en... 15 Tage Halseth som prøver seg med et franskballer, men... Ja, da ser vi Dale-treneren, de er meldt på Notere og... Ja. Lurer på hva de skal finne på. Ja, men hvis de har hatt med seg monitor, vet du, så kunne de ha ført med på nvnyk.no, så har de skikkampen. De har slått på Notert. Han spissen på Dale, han var frisk innjenningsvis, han, men nå han... Det smør da sin ball. Amaral, de har fått litt mer taket på han, og... Han var litt overrasket over han til å begynne med, men nå har de klart å temme han litt. Ja, det har vært litt rolig her. Ja da. Utover omgangen. Der bør vel noen til å smøle og si at Emil at den får en i ryggen, så er det nå bare å stenge av det i rommet, men han kalver opp på en hode. Ja, nå må de presse etter Smøla. Nå må de komme. Ja, bra som Sindre da fikk en presse fra med innkast på Smøla. Hvis de kjapp med Smøla, så ja, det er de. Men det var kanskje kjapp nok. Det var et meget dårlig innkast. Det var bra til Marius da, som... han mann ikke akkurat å sekte inn hva man skulle passe åt der, for der maten bare bryt. Og det klarte han sånn akkurat, hvis ikke hadde kunnet vært en farlig mulighet for Dale. Dale som for øvrig ligger under 0-1 her på Smøla kunstgras. En nydelig bane. Bane til sol! Her på Smøla! Og litt vind. En vind-vind-situasjon ut på her. Men Dale må nå kjøre på litt i hva de... Ja. Det er 0 poeng etter 2 kamper hvis de ferier fra med dette resultatet her, og det er vel litt under ambisjonsnivået deres, vil jeg tro. Ikke bare at vi tror, det vet vi. Ja, kjempebra til han Lars. Utrolig bra fotballspill og backspill til Lars Dale. Samlet føtter, det er omtrent som en Bjørn Virsko da, det. Han sette i slutten av 60-tallet, var samlet og et fint nedslag, det han Lars Dale jo der. Skal vi se om han finner en snapper, det er bra, så stopper han på Dale altså. Du står, Lars. Sånn, ja. Helsborsk nå, snapper han. Ja, det ble bra også. Kristian Wikan. Kristian Wikan, han har kommet, han er i god form for tiden, han. Ja, han er en leppent kar da, så han... Han sitter og ruller kontorstol ut på klakkeriet der, så han er i bra form for de altså. Hæ? Han har da vel vært bra, ganske bra trenet, eller ja, ute og spreng. Han er der, Kristian. Han, var studert i Oslo ditt, det var litt... til tider kanskje litt mye studierestinn, men nå er han tilbake på Smøla altså, og... For øvrig i lag med mange andre som har... funnet ut det at her på Smøla går det an å være. Ja, men Emil! Det er ikke tvil om Emil! Hvorfor skal vi det? Men det går igjen, Emil! Finn en snapper! Snapper! Åh, ligger 2 centimeter utom! Fantastisk på allgrøsspelt og snapper. Det så vi, Emil! Etter raid av Emil, og nydelig passning gjennom den snapperen som klart er på løp. Emil Batten satt fort, altså parkert 3 fra Dale, og fin passning ut til høyre for snapperen som kom litt for skrått, og keeperen gjorde en god jobb, og...
Ja, det var 2 centimeter utom. Ja, det kunne ha stått 2, Ivar. Kunne ha stått 2. Jeg er ikke saken noe liker for Dale, det alle sikkert. Her, nå får de en... Ja, det kommer en Marius igjen. Han er Marius over i fin til å rydde opp der han i sånne situasjoner nå. Ja, da har vi snakket tidligere om en Marius her. Han er solid, Ivar. Ja. Du har sett hvilken rolle du setter den i, om det er stoppar eller ja, det... på metta, så er det... Personlig så skal vi se om vi får reprise på sjansen. Vi er ja, kanskje ikke det. Det jeg skulle ha sagt her i stad er det vel at personlig så har jeg vel gjerne sett at Marius har vært på midtbanen for at han Marius på midten, det er vanskelig for motstanderen han, for å si det sånn. Ja da, han er vel kanskje best på midtbanen, Ivar. Ja da. Det er ikke tvil om det, men det er vel en manko på midtoppara her nå. Ja. Det er jo sånn, men, det kommer vi til å se. Ja, igjen. Det er en nydelig krosser opp den snapperen. Ja, bra tatt ned også, skal vi se om en Sindre. Kjem Sindre, perfekt! Oh! En kjemperedning av Dale! Sindre Lillehaug fikk ladet kanon, og en fantastisk skudd! Og keeperen fikk vise seg fram, for å si det sånn. Det var bra keeperplass, så han gikk ut 1,5 meter, og så slo han ballen over. En fantastisk redning. Kjemperedning. Den får vi kanskje se. Men ikke noe. Så en tekniker, Magnus Antonsen, som... Vi skal jo skite han her i studiet vår her oppe i bua her. Det er ingen annen tekniker jeg har i hele verden som har klart å helte ingen av bua her, det skal jeg garantere. Du kan jo ikke skryte at han har gode arbeidsforhold, Ivar, det kan vi si. Det kan vi ikke si. Men arbeidene her er prima. Fantastisk. Nminutt.no. Ja, da får vi en ny innsving her fra Marius. Skal vi se nå da, har vi nå hatt klokka der da, så vi vet ikke hvor lenge det var igjen, men de som kikker på de... Ja, de. Ja, det var en fin Dale som var på... Det er nede. Innkast til Smøla, det. Ser ut som vi får en innkast der, ja. Nei, hvis vi var i gang på tida rundt 7, så er vi nå kommet på en 35 minutter eller noe nå vi var på klokka. Det var noe rykter om at de skulle starte litt færre 7, men jeg vet ikke, dommeren kom litt sent, så det er mulig at det var akkurat 7. Da kommer keeperen og tar ballen og... Men vi lover at vi starter klokka andre gangen, er det vi sier det, Ivar? Ja, ja, ja. Det lover vi hver omgang. Da har det prøvd seg på Vengstersjø igjen, og hvor mye på Vengstersjø her, Ivar? Ja, man, det er nummer 5, det er en Ståle Dahl på Dale. Skal han tilbake her nå, skal vi se, det var det nummer 15, det er nå han Halseth, Hage Halseth. Smøla legger seg litt djupere, og, men han Sindre fer å spreng og passer ikke på noen mann, så det er litt ingenmannsland. Nå blir det folk å spille på, oi, oi, oi! Ja, Fredrik, en benparade. Fredrik er på alerten i dag og ja, vil revansje det som han opplevde var en dårlig opplevelse på Tingvoll i år. Ja, han vil det, og det... Klart den, hvertfall fint. Det var det nei over hele fjøla på siden. Ja, det var det. Han Tor Sunde, han sa nei han også, og det var til at det her går ikke. Det ble et frispark til Dale. Ja, er det på dødball? Kanskje dødball Dale trenger også for å kunne skape han noen farligheter nå, Ivar? Ja, nå gikk det. Nå tenkte jeg kanskje han skulle til med sånn domarsprag, men det har han ikke, tror jeg. Nei, han har ikke det. Vi er ikke helt oppe på det nivået enda. Nei. Må kanskje opp et par divisjoner til. Før vi begynner med dommerspray som... Oi, det er setten for Dale. Er det et selvmål? Er det en... Eller var det Dale-spilleren som sette den inn? Ja, det var det, tror jeg. Det var utrolig dårlig maskering. Det var... Enkelt! Enkelt scoring. De fikk et frispark, så la de inn mellom midtforsvaret og keeperen. De var bare å sette foten på den, og da er det 1-1 på Smøla kunstgress. Han jublet litt begrenset, han Dale-spilleren, så jeg aner meg at det var et lite... Det var Magnar som var sist på henne, at han hadde puttet begge i dag. Jeg er klart til frisporske da. Jeg tror faktisk det er en Magnar som er... Det lukta litt, det så mest ut som det var Magnar, men i hvert fall så er det nummer 2, han Ranheim heter den. Erik Asmyr Ranheim som kunne til at den eventuelt at Magnar var borte. Vi må nok finstudere litt mer på den situasjonen for å fastle om det var en Magnar eller om det var en Ranheim. Hva de sier selv, kanskje i pausen. Ja da. Skal vi vel lese det mysteriet. Det skal vi gjøre. Det ja, Smøla, hvordan reagerer vi da med en i fleisen? Noen
når det så ut som de har litt kontroll igjen smølet på kampen, så fikk det var en forferdelig passning, Kristian. Det gikk en i offside, ja. Ja. Det bra linjemann. Ja, vi hadde nå et par brukbare muligheter til å gå opp til to i var, og så ja. Går det noen minutter, og så er det 1-1. Ja. Det... Smøla skårer over når Dahle har initiativet, og så er det, det er litt sånn sånt at når du føler at du begynner å få litt taket på det, og det er litt lapp i konsentrasjon baki, så går det galt, altså. Og da ble det 1-1, og bra for Dahle, da. Nå er det... Stopp i spillet her igjen, frispark. Slår den ut på Magnar her, og Dahle kommer seg litt, og Magnar er helt alene på øyersiden. Slår inn, og en, ja, det var fint, fint angrep. Corner til Smøla, rekker vi å ta ledelsen igjen, Ivar? Ja, vi rekker det hvis vi er heldige med vi får den Sindre til et presist innlegg her nå, så. Får vi se. Vi har lagt den inn i... Den er enkel å stoppe. Den er enkel å stoppe. Er vi der da, Smøla? Ja, det må... Han blir revende her, Lars! Spill, sier en Tord Sunde! Med en elegant håndbevegelse. Bra jobba til Marius igjen. Nesten en mot en situasjon. Det var en mot en. Må de hem, Smøla? Ja, det lukta litt straffe, ja, men å si det sånn ut som ja, ja. Regler av trevende her, men... Det kunne jo minne om det. Skal vi se, bare ikke Dahle klar å slå tilbake her, det måtte være offside. Men linjemann, han... Ja, det skal du ha frispark, Magnus, og det får du. Jeg får den. Ja da, det er litt... Det er snart pause, og det er helt sikkert litt å snakke om i pausing for begge lag, Håvard. Tror du ikke det? Det er nok det. Det er ikke det helt store spillet, Ivar. Det er noen små glimt, og så er det en del... En Dahle som har gått ut. En liten smell i ryggen, så det ut som, og så er det vel en bror Kalve som er kommet inn her nå. Ja, det vet du. Ikke, vi har Johan. Johan, det er ikke bare at vi har en Kalve, vi har to Kalve på Smøla. To stykk kalve. Og han, Johan, han har kjøpt seg hus på Veholmen, Ivar. Han gjort det? Ja da, han har kjøpt hus på Kringven, vet du. Kan det være så ha huset der før da? Det var... Er noen som flyttet dere fra? Nei. Nei da. Nei? Det er jo huset... Det røde på Kringven, det er oppe med en som har livet ut stundet. Ja, det er det, ja. Ja. Han har fikk til det, han... Han har vært væring, da. Han har vært veiværing. Du, verden. Ja, men det... Prøv inn! Ja! Ja, det har vært litt... Keepermat. Keeper mat, ja. Vi begynner vel kanskje å nærme oss pause snart, Ivar, uten at vi skal si det 100%. Det som er å tenke på, da hører jeg at han kjøper hus på veien min, det er da tenker jeg på naboen han får. Men jeg håper det går bra, det går sikkert bra, men Johan gjør det ikke. Ja, det vil jeg nå tro. Ja, jeg tror det. Det er mye snøsjøt på veien min. Nå ble det en frispark. Nå ble det en frispark igjen, gitt. Få litt tampe på det, Bjørn, da! Kom nå! Ja, den gode, gamle, blåe stilongsen, og han... Ja, der han kom, han var... Han kjøpte, han lå ut på samvirsket på veien min, han på slutten til 60-tallet, da er stilongsen der. Ja, det skjer vi stilongsen, det er den gode, gamle... Jeg tror kanskje det var når Væring spillet mot Parat at han var kjøpt med stilongsen der. Ja, det kan jeg hende på. Den var dømt. Den tiden hadde hett samvirskelaget, bare å ikke gjøre noe med Coop eller noe sånt. Coop har ikke oppfunnet ennå. Lås opp! Ja, da begynner vi å nærme oss pause her. Vi får et hint om at spikeren er på kallene til pauseunderholdningen, eller? Pause, og så skal de ha straffespark, og så vet de ikke hva straffemersket er, for de har ikke klart å få til en jobb nedpå. De manglet i fjor, de manglet færeåret, og året færre det. De er ikke noe spesielt gode på straffemersket på... Nå kommer en kalle, skal vi se! Ja, men snapperen! Her er vi presset, da! Du så han, så han lukta at jeg kom til tilbake, så du det? Ja, ja. Ja, fantastisk. Så kan vi snappe oss igjen på. Ja. Men der! Flesen Tor Sunde av han, og vi får si det at nå har vi spilt i 45 minutter, og da kan vi si det at det er Smøla 1, det er Dahle 1, den går til pause, og vi kan si det sånn at begge laja har noe å snakke om i pausing. Det har de, Ivar.
Og da gjør vi det sånn i bua her at vi skal ta vare på våre gode annonsører og våre sponsorer. Det er som sagt Bunnpris Smøla, som er hovedsponsor for denne kampen her. Det er Neas, og det er Batten Rorbør, ja. Batten Rorbør, hører jeg folket. Batten Rorbør er sponsor i lag med Neas og Smøla, Bunnpris Smøla. Husk på tre utenat, det er krevende for en mann som har passert 50. Da går vi til og følg med, og så er vi straks tilbake til andre omgang, 1-1 her på Smøla Kunstgress. Nordvestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, Neas Nordmøre Energiverk AS,
Vestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS, gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS,
tilbake. Vi har mest som vi har lyst til å ta oss en tur bort på Baten Rorbu. Ja, vi fikk nesten det, og da skal jeg starte klokka, Ivar. Ja, vi vet det til en sensasjon. Vi har satt i gang klokka. Det er Smøla 1, det er Dale 1. Dette er første omgang. Vi er på Smøla Kunstgras. Vi sender direkte vi på nvnytt.no, og det er også ksu.no. Ja, da er det Dale som har litt medvind her, Ivar, i andre omgangen. Hvordan det slår ut da om... du snakket litt med Magnar i pausen, Håvard. Hva sa han om målet til Dale? Nei da, han var ikke på en sånn, så da var det Dale-spilleren som putta. Det var det. Og det var jo enda godt. Smøla har vel gjort ett bytte. Det er en Joakim Sunde som har kommet inn på høyre midt. Det blir ikke noe mindre tempo til det. Det sånn. Blir det ikke. Vi får se da om Smøla klarer å... Ja, Kristian Vikan, ja. Spiller han Sindre Lillehaug som... Sindre har sånn tendenser til å være bra med i første skursjøret. Ja, Sindre er god med ball og... Vart innkast til... Til Dale. Det var innkast til Dale. Vi har fått oss en kaffe i pause inn i varer. Det er litt surt og kaldt. Selv om det er sol. Surt og kaldt, men de har god kaffe borti denne bua borti her. Det var jo... Det er ikke noe sånn stor bu det heller, men den klarer den ene plass til en kaffetraktor borti her. Den er noe nødt til å si. Ja da. Litt mer enn jeg har vist dere inn i, men... Jeg er nødt til å si det, men vi, som sagt... Hvis de hører på de som vil at vi skal ha litt bedre forhold nå, det er å sette i gang en aksjon, en spleisaksjon på å få litt bedre fasiliteter, og det skulle bare mangle egentlig når vi snakker verdens viktigste liga. Ja, der Joakim Smøla vinner ball. Og får tilbake, der. Der var han snapperen, der skulle han prøve seg, han snapperen selv, tror jeg. Det kan hende. Det er litt upresist fortsatt. Keeperen på Dale, han har forlanget skjermhuv. Og når vi sier skjermhuv her, da vet vi det at det er en caps. Det er en caps, ja. Det var lenge kjøpt på landet her, og så var det skjermhuv, og det visste de ikke hva. Skjermhuv lå i hylla sammen med Stilongsen, ass. Ja. Sunde på samvurskelaget. Ja, det gjorde det også. Det var det skjermhuv og... Kjem Dale fri på høyre, men nummer 10. Og så har du, ja, skal vi se her da. Ja, litt skubb i ryggen, men... Og så husker du, har du sånn fotballsko? Du har vært sånn vikingsko med sånn faste knotter på. Ser tøyskoen der, ja. Ja, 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 det har vi. Det var, nå er vi noen drømmer. Nå er det nostalgisk inn her, altså, det skal jeg fortelle dere. Ja, de legger et visst press da, det her nå i begynnelsen på andre Ivar. Corner, der var det en Magnus som fikk avklart. Vi diskuterte litt med en gammel storspiller på Smøla i pausen herover, han Jan-Eirik Norseth, og han mente at de kanskje Smøla måtte tenke litt på sin bakre firer og prøve å ta ut litt dybde. De var litt flat, mente han. Ja da, han har vel... Oi, blir tatt støkt, han snapper ned på siden der. Det lukta kort. Sunde var langt unna, skal vi se. Ja! Ja da, ja, ja. Hentet han tilbake igjen og... Kom her, Sjen. Vi skal begynne å snakke åt en Smøla-spiller nå først. Åja, han skal ikke ha kort. Nei. Nei, nei. Nei, han... Vant ikke at det var så alvorlig. Nei, ja. Det så vel kanskje vær ut enn det var, Ivar, det vet jeg ikke, men... Han fikk den en fin luftetur, han. Ja. Snapper den. Jeg har ikke bare sagt noe på om han har fått seg gult kort i den situasjonen, men vi... Da er en bror Johan som slår langt. Mot den bror snapperen. Ja, han snapperen kjøper forbi, for slår ut 45, men der må du da skyte! Nitro, Sunde! Ja, det var ikke vingstefoten som er Joakim sin sterkeste eller. Ja, nå får testet flaut å si, ja, for Sunde nå, der var det noen fordel igjen, men verdt å trekke det til frispark. Det tror jeg han fikk beskjed om nå der da, fra Dale, men det var en i frispark som kunne ha vært en fordel.
Da har de prøvd å bygge opp bakoverfra dem. Trilla ballen i den bakre fireren. Trappa mest på ballen, spiller tilbake igjen. Nå er det muligheter for Smøla, så de spiller farlig nå, da er det. Ja, lykkes nesten med presset Smøla her nå, men... Han, Magnar Iversen, han savner vi litt i dag, Håvard. Ja, vi har ikke skitt sett. Snapper ned på hugget. Det er både Magnar Iversen og Emil Batten har vært sånn så der, som de sier svenskene. Ja. Emil har tatt plass på benken her nå, han som gikk ut av når Joakim kom inn. Ja, nå har han fått til seg antenne, og nå har han gått ned fra FM-bandet og er inn på vanlig signal. Han er på DAB nå, kanskje. Han er på DAB. Hør sånn, Joakim da, han får det han ville ha der, og det var innkast, og det var vel letten til en Johan. Ja, det er fri... Ja, det var ikke vanskelig å si hva... Å, fint da! Det var en oppspå han Marius da, heldigvis. Lang ball frem, og Dahle har kontroll på den nå, er det... Hva vi skal kalle det her da, Håvard? Bra til Marius igjen. Nå bles! Ja. Får frispars på det, og er døktig hard at de ryggen på han Marius der. Ja. Litt ned på anklene på han. Skal vil ha det tatt der det var. Her. Mye av Dahle igjen, nummer to, det er en Ranheim det. Ja, det er litt sent inni der, Marius, så det er et frispark. Skal han opp med kortet, ja? Ja, der får Marius et kort. Kult kort på... Ja, det er... Det begynner å bli mest sånn at vi begynner å bruke side 2 på gulkortarske snart. Det har vært noen runder her nå. Ja, han er ikke fremmed for gulkortet, han Marius, eller Ivar, vi har sittet her. Ikke første gule kortet til Marius Batten, og det blir heller ikke det siste, det kan jeg garantere. Vi håper det siste i dag. Ja, det får vi nå. Så kommer det andre farge opp. Ja, det skal ikke ha noe flere i dag, Marius. Frispars til Dahle, og vi får vel en... Det må vel bli innlegg derifra, tror ikke, Ivar? Ja da, det blir to mann i mur fra Smøla da. Ikke sikker på om de har trångt noen mur eller egentlig dere, men... Stiller seg opp på 16, Smøla, prøver å holde dem der. Går helt inn til en Fredrik, som, ja, plukker han til slutt. Ja. Prøver å sette i gang fort. Rast i gang. Bra, kan Johan. Joakim er fri på! Så bruk farten av igjen. Spaller han ut gjennom sidelinjen også. Det er, som vi sa her, det er ganske, det er jo en del folk som har vært her, og jeg har glemt å spørre hvor mange som har kjøpt biler til, men det er jo pent når det gjelder 5. divisjon det her. Det er brukbart, jeg så det var 50 tilskårer av at Dahle i første kampen ja, det må være mer. Så den på hjemmesiden, og vi må nå ha noe lignende serie, var du ikke da, eller litt mer, ja, kanskje? Ja, det må være mer enn 50. I hvert fall 1,50, det er helt sikkert. Ja. Viktig å være best. Ja, ja. Da er det innkast på Nick på siden her. Dahle. Stjer seg noen meter og kaster. Ja, det må jo være hens, Tomar. Ja da. Han tar altså her i dag, han Sunde ikke til. Ja, det er hensens dag. Han er opps på hens. Ja da. Men der er det mye rart å se lenger oppe i divisjonen, når det gjelder hens da, så... De setter jo å diskutere etter kampanjen om det var hens eller ikke hens, og det er et stadig problem til å høre om det er hens eller ikke. Før så var det sånn, når vi drev og tullet litt, så var det sånn at hvis ballen var borte i handen, så ble det hens. Men nå er det ikke sånn. Nei, nå er det mye regler som kommer til. Sånn om handen er i en naturlig, unaturlig posisjon. Ja, men Kristian fri på! Ja, fin ball. Han blir dyktig da. Åh, det var nære. Det var bra tenkt. Godt tenkt til Smøla, så vertskap her da i dag, på første kampen i verdens viktigste liga 5. divisjon, tar imot Dahle.
Første hjemmekampen. Første hjemmekampen. Smøla var jo på Tingvoll og spillet 4-4, og så var det Dahle så taff mot hele indre Nordmøre, representert ved Kvass. Ja, vi kan si det sånn. Ja, den bryter fint Dahle nå. Magnus, det er bra, Magnus. Ja, det er fint, godt jobba, Tom Magnus. Og så slår vi, ja, på stopperen. Og der er skjermen. Der... Jeg er helt sikker på om han har skitt alle fotballsendingene på NNU.no. Han har alltid dårlig forsvaret der, så skitten snapper den i aksjon, men han har god kontroll da. Han skal ha det. Innkastet Smøla. Nå har vi Emil på benken her. Han er like rapp i kjeften som han er i fotballen i vår. Ja, han er det. Ikke tvil om. Han er ingen tvil om. Ja, det er mye god snakking her mot der Batten-familien. Der sies det mye når de har familieselskap, tror du ikke det, Håvard? Spørs. Garantert, altså. Er det... Er det noen uenigheter på gang? Ja. Ikke helt enig, men nå er vi i hvert fall i gang i et langt kast. Nei, kort kast ifra Kristian Wikan som berget ballen så vidt det var, men nå er det Dahle som bryter, og så skal vi se om Dahle klarer å skape nå. Det er ikke noen målsjanse så langt i den andre omgangen. Det måtte være langt inn, han. Ja, det måtte nå være, men... Ja, bra stoppartspill igjen, sånn... Skal vi se da, Smøla kan få... Magna Riversen drar av. Ja, der kjenner vi igjen Magna litt med noen kjappe dragninger. Det var bra, Tom Kristian. Den stopper ned i ryggen på Hammer! Skummelt. Skummelt sjanse der da for... Det er nydelig spill. Det var en kjempesjanse for Dahle! Der var vi litt nervøs, det må vi bare si altså, for... En større sjanse enn det får du ikke, uten å score. Ja, han ropa fall av her, han Emil er på benken, og det gjorde han Marius, men litt sent. Litt sent, og som vi snakket om i pausen og bort på byggern-tribunen der, så var det der med at han må ha noen til å ta ut dybde. Sånn at ikke han Magnus og Marius blir liggen litt for tett og litt for flatt. Så de må snakke sammen, og så må de være enige om... Det som har vært mest, eller best sikkert, det er vel at de har hatt en fast som har tatt ut dybde, så har de i hvert fall oppe og diskutert det for hver gang, men nå er det ikke dem som har spillet mest i lag. Det er frispark. Det er frispark, det som er da, den greien den. En en altså på Smøla kunstgress. Og vi har spillet. Vi nærmer oss et kvarter og andre omgang. Det er fortsatt ene. Vi hadde en stor sjanse i andre omgang. Det var Dahle her når de var gjennom her, Ivar. Den var stor og tilgangs. Ja, den var stor. Og det kommer til å komme flere sjanser i kampen. Å, fint, det var... Nydelig. Sør, det var... Å, kjører igjen, Robert! Litt for... Å, nærmere. Å, unødvendig, kanskje bort på keeperen der, stopperen, men... Det ser ut som de løser det i... Hva fint gjort av keeperen, og kjører jævlig, synes jeg det er mange keeperen som... Ja, vi kommer igjen! Det var litt uenig, og han... Nei, Joachim, nå må du ta deg en pust etter du tar imot ballen. Skal vi se da hvem det er som er... Det har litt med hvem som heller ut... Hedda Smøla bort i hvert andre her. Får vi spørre på mål, og det så rett ut det. Ja da, så greit ut. Linjemann så noe ganske greit i utgangen på ballen. Så det er utspill fra Fredrik Jøstøl i Smøla sitt mål. I motvikt.
I motvind, handa opp. Det betyr et langt utspill, og det må det nå bli å gi med at dette er oss trengt på midtlinja, som daler vind. Får her gå opp, og så løper her gjennom også. Liten, vi noterer en ny sjanse vi på Dalen for skudd, men han Fredrik har rimelig bra kontroll på han, men her ser vi altså, de daler vind duellene, Håvard. De gjør det. Og da får de skapt sjanser. Kristian Wikan altså i bildet. Altid løpsvillig Kristian Wikan, ja. Men han må ta tak han nå sammen med resten til Smøla. Må det. Her har vi en Fredrik da, med en nytt utspill. Skal vi se om en... Ja, det er likens nå, som datt ned på midtlinja, eller om klarer å... Står noe ganske ledig, han Thomas da. Ja, datt ned akkurat på midtlinja der. Ikke vinn dualand, så laget vi frisparsk, ja, det er et dårlig tegn. Jeg tror ikke det var sånn sjuer, jeg tror ikke det var sjuer at blåsa hvis den spillet over midtlinja, men det var ikke det. Neida, det er vel noe hender med bildet der, og... Ja, bra, Smøla! Skal vi se om vi klarer å lure seg selv nå? Gjør da! Det blir litt sånn enkelt ja. Spill til Smøla her nå. Det vinner ballen og slår den fra sånn, seg fort og langt. Sånn håp om at den, snapperen kan gjøre alt og det, og det kan den ikke. Nei, det kan den ikke. Det vet vi. Nå vet jeg ikke hva vi skal kalle til å spille her. Nå er det ikke akkurat verdens viktigste ligatakter over spillet her, altså. Nei, det ser ut som begge laget satser på å slå fort i bakrommet nå, Ivar, når de vinner ball. Treneren Nått Dahle kikket på klokka, og han sier at det har gått 16.38, 39.40. Vi er i gang. Vi har sett i gang klokka her ved andre omgang. Ivar Skrivar og Håvard Knudsen i spikerbua. Der, vet ikke jeg, der var han Sunde. Ja, han rekker den kalve, skal vi se om han kommer som fyr. Bra, bra backspill til Dahle. Bare tilbake til Egen og får ballen igjen nå. Bra, fint spill til Dahle, men... Bryt igjen da! Og der... Gutta, gutta! Der får han frispark, han Sindre. Slapp av, sier treneren på Dahle. Ja, nå var det fint hvis de har gjort Dahle og slapp av litt. Kan henge det ja. Smøla treng. Da går han snapperen ut, og Emil kommer inn igjen. Fått seg en liten smell av snapperen. Ja, det... Frisparte Smøla! Frisparte Smøla, og Emil Batten han er inn igjen. Det var den dødball vi gjorde på i første omgangen, Ivar. Ja, får vi et innlegg? Det... Magnus kjem! Det var en kjempesjanse for Smøla. Det kom en vanlig skoen helt og den. Og de går rett i bakgrunnen. Det er to mot en, det er to mot en. Skal vi se om en Kristian får... Ja, vi keeper. Ja, da. Og det er kjempebra, så har vi mulighet for Smøla etter en dødball igjen. Magnus Dahle og Magnus... Grøsvik altså var helt og len. Litt bedre tenn, jeg satt og Smøla her nå, så greier jeg her litt i kula, Ivar. Nå liker vi det litt rann igjen her. Nå har de en fin periode kanskje, Smøla, men... Så går vi fra bakrommet når det nesten ikke er der. Jeg kunne ha tenkt meg nå når de vinner ballen her at enten han Magnar eller han Sindre trekker seg fri fra midtbaning, så han får vente opp spillet og får flytte opp laget litt rann og sette litt mer press på Dahle, men vi får se. Gutta, de jobber med det. Det gjør de. Det gjør de. Så vi håper at Emil greier å ta litt tak her nå når de kommer inn igjen. Ja. Det er bra at han Magnus... Ja, det kommer... Ja, det er nydelig til han Marius. Ja, ja. Det er frispars. Nå har han vært i ringdommer, han Thor. Nå er han i ringen, ja. Meten der. Ser vi litt som mot tendenset i første omgangen. Var det Dahle startet best, ja. Og Smøla kommer litt mer og mer utover. Det verska litt for det nå, for nå har Smøla tatt litt tak til det her. Lang ball opp fra Smøla, og der er det lett for Dahle å stå opp. Det er kjapp han gjør med Ferrari-skoen, Ivar, og det var et soleklart frispark. Ja, klart frispark, og... Han Emil Batten, så... Får litt tesnak her fra Sundahl, helt korte i lomma, og det synes jeg er fornuftig i den situasjonen. Ja, han har fått på antennet oss igjen, han Emil, da. Ja, nå er det borte. Ja,
Han var litt nervøs her i stedet for at hun... Nummer 11 på Dale, det er... Slår farlig inn mellom forsvar og keeper! Og der går Dale opp i 2-1! Opp i 2-1. Nå har målet til en dødball igjen da. Han har hatt sine sjanser, spissen åt dem der, og der kommer en fri. Der kom en fri, og... Og da er det 2 til Dale da, da har de snudd kampen dem. Smøla har klaget på et eller annet her, om det er offside eller hva de vil ha. Vi skal se... Frispark der... Slått inn i feltet. Ja, det var litt ekkelt å se. Det var første målet til Dale, tror jeg. Ja, det var første målet til Dale. Der var det ikke snakket om noe frispark. Nå er det diskusjon på siden ja. Nå er spikeren ikke fornøyd. Ja, det var litt vanskelig å se. Vi fikk ikke den reprisen vi så her så. Forværende etter kvart der skal du se. Men det var litt så ut, så det var litt ja. Det er bra jobba til Thomas. Nydelig. Kristian får vente opp da. Ja da. Ja, da Smøla, da spørs det, da får vi se. Nå får de prøvd litt rann, de har altså ligge under 2-1 på hjemmebane, her på Smøla kunstgress mot Dale. Oi, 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 oi. En kraftig smell her på Magnar, men det så ikke så gærlig ut. Målskåren Bugge får sitt første gule kort. Men du, det var målskåren, det. Var det ikke det? Nummer 9. Gunnar Høvik, Bugge. Gult kort. Det bytter på Dale. Bytter på Dale, nummer 18 som skal inn. Nummer 18, det er en Holsbrekken. Bjørnar Holsbrekken som skal inn. For Dale, som leder 2-1 over Smøla her på Smøla kunstgras. Magnar er heldigvis opp igjen. Så får vi se noe om Smøla kan glemme denne episoden. Jeg mener at de ble litt feil vurdert på når Dale skåret. Ja, det er viktig at de glemmer det nå. Det er ikke å begynne å tutte her, ja. Og det er på dommeren nå. Vi har noen med gule byer som liker å prate litt, for å si det sånn. Ja, absolutt. Så det blir unødvendig gulkort på prat, det skal vi ikke ha. Marius Petten slår inn. Flott inn. Og der var det... Emil da, skal vi se. Prøv å presse etter en Emil og vinne et innkast. Innkastet Smøla. Kristian Vikan prøver å ta det raskt. Og det resulterte i corner. Skal vi se om de klarer å få ut noe på den dødballen her da. Vi ser nå han Magnus er på vei opp, prøver å lure seg opp nå. Nå må de bare... Kjenner en innsynning fra Emil på bakerste. Keeper går på han. Keeperen går på, men han når ikke borti ballen, men Dale får avklart. Magnar vinner ballen. Hva er det du blir, Sven? Nå vet jeg ikke, nå versker det som han sliter litt her i blas for at det var skadet. Ja, det var en som lå ned inger, ja. Føler Smøla at det går litt imot dem her, tror jeg. Den kommer de til å diskutere, i hvert fall. Han blåser av, ja, akkurat når det kom innlegget og satt den i mål. Men hva gjør han nå da, skal jeg tro? Nei, nå må han droppe ballen da. Skal han droppe da, og så skal vi få keeperen helt tilbake, eller ballen helt tilbake til vår keeper? Ja. Nei, det blir jo ikke mål. Vi tar det for i pitten. Men spikeren har blåst etter at ballen har gått i mål. Men det tror ikke jeg vi er enige med en Magne Tifar. Det er at vi har jo latt den blåst, og så samtidig som en hedda nesten. Men det er lov til å si at Smøla er litt uheldig da. Ja, det er... Selv om er det hodeskade, så skal det jo blåses.
det var ikke så sikker på om det var. Men vi han lå nå inn da, og det var nå det han har fokus på dommeren, så det er jo forståelig at han er det frispark da. Skal vi se om Dahle spiller ballen tilbake til Smøla her nå da? Det gjør de, eller går han på han, eller? Nei, nå... Ja, han går på nå! Nå er det mye rart. Det var vel ulite usportslig, det skulle vært Smøla egentlig hatt tilbake ballen, spør du meg da. Selvfølgelig skal de skjønne ingenting til. Helt håpløst. Sett i gang et angrep når de blesa og unngår å få et mål imot. Nei, det var ikke bra. Nå har det tatt seg en gjennomgang på fair play. Ja. Det bør de absolutt. Dommeren skulle vel ha droppet ballen, skulle han ikke, ja? Ja, det skal være egentlig det. Hvis ikke han blas frispark da, men det kunne noe mulig være. Nei, da var han litt sent ut, for å si det sånn. Kjem en Emil i fint driver nå! Må tilbake igjen da, men de får bare... Oi, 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 oi. Du verden er også her. Linjemann! Linjemann er ikke med. Nei, ikke plukket han det i stad, og... Han skulle hatt Stiland på seg, han tror han hjelper å fryse her. Ja, det er litt surt på Smøla, selv om det er stort. Kjenner et gjennombrudd. Keeper plukket opp da. Keeperen på Dahle har vært sikker han i dag. Store avstander her nå, Ivar, og god plass. Det er en opp med flagget sitt. Det er en opp med flagget da, det er offside. Ja, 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 det er ikke akkurat... Smøla som har vært heldig med de situasjonene som har vært her nå i siste. Så skal vi se hva som bor i laget her nå, om de klarer å reise seg igjen. Innkast til Dahle. Ja, vi er under 20 minutter igjen av ordinær spilletid vår. De å gjøre det på. Det er ikke de å gjøre det på. Det går an å score mål på 20 minutter. Det går an å score to også. Ja da. Ja, de går under mot Tingvall og kom til på slutten, så det er mulig. Innkast igjen. Tore bygge! Bygge, dommer! Nå ser det ut som det er et bytte på gang igjen. Da er nummer 17 som skal innføre Dahle, og det er... 17, ja. Det er en bonus til. Brunnes. Yngve Schillingen Brunnes som skal inn. Så er det nummer 10 som kommer ut her da, og det er han... Det er Ferrari-skoen som jeg ser da. Ja, en Amaral som går ut. Det var et uromoment i store deler av kampen. Ja, og spesielt innledningsvis. Han dabba litt tå, men han har vært en trussel han for... Det er rask, for å si det sånn. Ja, da. Ja, skal vi se da, Smøla. Får gjøre et langt utspill, Trond Fredrik. Ja da. Så lett å stoppe, så er det ballene her. Og da har det vind gjennom duellene her. Så da spørs det om det er det som er resepten da. Ja, kan uttalt på slutten her nå, Ivar, er det... Ja, liker ikke det her her skir. Jeg gjør ikke det. Men nå er det et frispark til Smøla. Fyrer ut før. Det er mye avblåsinger i denne kampen her. Ja, han Sindre må slutte å diskutere med dommeren, noe som har gult i fra første omgang. Nå til og med får frispark. Da vil vi se da. Magnus Grøsvik med ball, lang ball inn i feltet, som Dahle lett plukket ned. Nå får de ut og ta imot ballen da, så nå... Nå Smøla, nå må de opp! Ja, frykta vi får et gjennomløp eller to treferen her omgangen her er over i veien. Ja da. De står relativt høyt og får en god del brudd imot. En kjempesjans igjen på Dahle også! Så er jeg ute om stolpen. Det var en kjempesjans igjen ned til Dahle. Som heldigvis for Smøla. Nei, vi presser frem noe til flere får vi til, så det er jeg redd. Ja da. I og for seg ikke noe sånn kjempeoverraskelse, men... Ah, så er Joachim gjennom! Så vi får snudde opp da, det får han ikke.
Ja, dårlig utnyttet. Dårlig utnyttet for... Helt venn med ballen og Joachim i dag, ser det ut som. Det er en annen mulighet da, så han var på vei igjennom, men det var godt stopperspill til Dahle. Kan jo hende at vi skulle ha fått inn snapperen igjen, og hvis den er fit for fight igjen i vår siste minutter. Det ser noe ut som han... Skir sånn ut. Nei, kjem Dahle med et gjennom... Thomas da, for... Og han hentet han helt tilbake dit. Dommer da. Ja. Men så skal inn igjen en Johan, så skal inn igjen. Tor Johan. Snapper ja, de signaliserer byttesmør da, men det ser ikke ut som de helt har kommunikasjon på plass. Får de ikke lov til å bytte, kanskje? Det er ingen som vil ut, ser det ut som. Fikk ikke bytte? Nei, det ble ikke bytte. Se linjemann vent, han var stående igjen på midtbanen inn, og frisporske kom. Nå ble det så mye igjen. Linje var vel ikke tråben. Ja, nå er det, jeg vet ikke hva skal skoldt her er da. Litt Hawaii. Ja, da er det Thomas som går ut, og han snapper den inn. Han trekker frisparket helt tilbake, ja. Da kommer en Johan mot Johan, og nasen er reparert. Nasen er grodd, skulle du si. Det var nasablotet kom, ser du, i første omgang på en Johan Ekhoff. Og nå en inn igjen, da. Og snapperen nummer 7 til Smøla er kommet inn, ja. Prøv å skal mobilisere en slutspurt Smøla her nå. Det er jo sånn i, skal vi se, lang ball inn her i skummer nok, Magnus får ordne opp. Det er jo sånn i femte også, at de kan bytte så mange de vil. Heldigvis. Og takk for det. Corner til Dahle. Smøla ligger under, Håvard, nå skir vi skir vel egentlig ikke noen sånn kjempetendelse som skal klare å utligne så langt. Men, nei, vi skapet lite i hvert fall det. Det har ikke vært noen sjanser i andre omganger nesten på Smøla. Vi må i hvert fall helle unna bakover, skal det være en mulighet. Får de en T Dahle, så tror jeg det blir tungt. Utspill fra mål. Langt ut fra Fredrik. Duell som Dahle vinn. Det har vært litt av leksa på midtbanen. De har vært gjennomgangssonen inn, ja. Frisparske igjen. Vi har passert halvtimen, og vi har 3 minutter opp på det igjen nå. 33 minutter i... Da er frisparske på nytt igjen i Smøla. Han sunnet med at ballen var i bevegelse når han slo. Ja. Da får vi prøve en ny sjanse. Ja, vi nærmer oss omgangens 10 siste minutter i var. Vi ja. Passer det vel snart 34 minutter. Det gjør vi. Det er en ting som sikkert når de har dødball, og de skal, da må de fremme i alle fall og krig inn i feltet her. Skal vi se da, om Johan vinner og den første duen, skal vi se om han får, ja, får bra kontroll på den. Får vi et innlegg da, Joachim? Hva er det de holder på med nå da, Karam? Nå må her vi bytte! Hikkes! Da er det et nytt bytte, og det var vel han som lå ned i staden i feltet der i hva som går ut. Ja. Det ser sånn ut. Og det er spiller nummer 19 som skal inn. Espen Jøstøl som skal inn. Espen Jøstøl. Skal inn på Dahle, og Dahle leder 2-1 over Smøla, og vi har straks bare 10 minutter igjen til kampen. Det var nummer 8 som går ut her i året, det er... Den Andersen, Erik Andersen, som går ut. Nei, jeg vet ikke helt hva vi må gjøre for å komme fra med noen poeng her i hvert fall. Vi skaper ikke all verden.
Slik det skjer ut nå, så blir det ikke noen poeng på Smøla, men kan snu, det har vi sett før i fotball, og det får vi bare håpe på at de klarer. Unødvendig frispark kan Magnus hjelpe å lage. Jeg vet bare, så gjør man skitt en kamp til å være så mye frispark og innkast og greier på det. Det er jo mest utspill i det hele tatt ut bare nå. Ny dødball. Og en nytt innlegg, Ivar. Skal vi se. Noen tar det inn i feltet. Corner. Ja, det var corner, ja. Det var den Magnus som var sist på den. Han er noe god å ha inn i feltet der, han Magnus, da. Det må si hast. Det er ikke tvil om det. Det er litt mer offensivt som er da nå. Legger igjen tre stykker oppi. Ja, Joakim trekker ned. Plukker retur om. Corneren, ja. Får ned han, han som slo corneren. Skal vi se og prøve han til. Må vi komme oss ut på den. Ja. Renning fra Marius. Ja, de står nå opp da, der får med frispark. Frispark skal Det er langt om snapperen, men det er motvind nå, folkens. Nei, så sier jeg, det var slaffe greier her nå, altså. Det må jeg si. Jeg har sagt noen som tar litt tak, som du snakket om, hvordan er nedhenden Magnar og, ja. Og sånn i dag, som vi så en, som vi så en i fjor. Spesielt på slutten i fjor så var det jo, vi så sånn, sånn Sindre, han begynte jo så bra i denne kampen her, og så er det ikke bare nå i siste. Det var vel og det, men jeg tror ikke det var noe knotte eller noe sånn i bildet. Nei. Så kort det forblir i lomma. Det er en ting jeg er glad for, at jeg ikke har begynt å tæle frispark i dag, for da har jeg ikke vunnet annet. Jeg vet ikke, vi kan jo tæle så langt. Nei. Jeg greier ikke å legge noe press med da, eller å helse seg og jage poeng her. Det er vanskelig å gjøre noe med det også, for det er liksom ingenting som... Det er ingenting som fungerer, og det er klart at det er jo Dale skal jo ha for at de ikke slipper smøla da. De skal det da. En offside, sikkert. Nei, det var litt spørre for mål. Ja vel. Fredrik det som tar utspillet. Og da datt den akkurat på midtlinje, og da har det vindbanen i har vi. Ja, en duell en gang på midtbanen her. Prøve ham i stedet for å spille. Nå må de spille av ball i stedet, Emil. Så slipp du ta tilbake til Johan her, så han jo bare... Det skal de begynne å gjøre det selv. Ja, ah, skal vi se, en fin passning. Ja, får vi en sjanse da? Ja, det er bra pressa. Det er bra kjempe at han Tor Johan i hvert fall. Hva gjør det så mye rart, gutta? Ja, nå er det farlig her. Det kommer nummer 18 og land med keeper. Skal vi se da, det er en sånn hjemme inn. Kjem de to mot den? Det kommer litt skrått. Og det er skitten. Det er skitten 3-1, og... Redd, det var... Spikeren i kista antageligvis. 3 til Dale, 1 til Smøla. Det kom det gjennomløpet vi snakket om i Stoivar. Ja, det gjorde det. Det så ut så det skulle berg også, men så kom en retturen ut, og da var det enkelt å sette den. Det var det også. Får vi en reprise her. Vi må se da hva som skjedde med at den kom igjennom der da. Nei, det er jo vi som ligger... Prøve å gå, så kommer den litt skrått da, og får jeg ved et skudd, men så... En Emil er på den, men så er det bare å... Det er enkelt å sette den. Da blir det vanskelig smør da. Det blir det, men vinner vi en corner her nå. Yngve! Ni hjelper til! Bjørnar Holsen, gå opp! Da tror jeg vi må få et ganske fort riv, her skal vi håpe om poeng. Ja. Kan jeg komme allerede her?
se da. Marius Patten med en kok... Ja, det var... Olman Riversen på direkten, skal vi se om han går til, helt tilbake til keeper. Ja, det var han i hvert fall inne i 16 meteren på Dale da, og det var det kanskje mest av første gangen i denne omgangen her. Lurer på hvem sier når du har sett på. Nei, Bjørnar! Få han ut! Da har vi gått inn i omgangens fem siste minutter. Fem minutter igjen. Fem pluss tillegg. Får vi må få noen minutter tillegg på det her, Ivar Turke. Ja, det bør vi få noen. Så definitivt anledning til å legge til en minutter eller to eller tre, men skal vi se. Det er bra spillet til en Sindre Lillehaug. Sindre, kommer innlegget. Kommer vi på bakre der da? Ja, det var... Det ble litt for lang, men Nitro sprenger igjen mest da. Nå ble innkast til Dale. Fem minutter igjen til kampen her på Smøla stadion. Smøla gikk opp til 1-0 i første. Det så lyst ut. Og så ble det kvittering 1-1. Og så var det en periode med bare tull og vass. Så gikk Dale opp til 2-1. Og så kvittert Smøla, men da blaste de for et eller annet inn i feltet. Ja, i stedet for at det var 2-2, så gikk da Dale opp til 3-1. Og... Det skjer akkurat nå, så skjer det ut som at det skal bli en pen reise hjem til gutta fra byen, til Dale. Den blir da 3-1 over Smøla. Langball inn i feltet for Smøla, skal vi se. Magnus vinner, men vanskelig å komme så nede når du vann den duen, så fikk du ikke noen nesten... Skumgummi opp på toppen skulle den ha gått inn. Det ser ut som de har flyttet Magnus opp nå, innan for å slå litt langt på ja, det her. Det er vel riktig det da, det er vel ikke målforskjell som kommer til å... Da må de nå legge folk tett rundt nå til å kunne gå på nedfallsfrykten. Men det kan jo fort komme enda til imot i var... Ja, det kan jo, men som sagt... Det er jo en naturlig følge til at de må være litt offensive nå, nå i tilfelle. Nå er det der å gamble. For Magnus han vinner en duell framgjør i hvert fall, så ler vi over, skal vi se om en Nitro klarer av. Nei, de har hatt bra kontroll med etforsvaret til Dale. Smøla har ikke skapt all verden, og... Støgg hjertelengt om Magnar der egentlig har fått seg en smell samtidig selv også. Han er noen i brøstlommet og han synder, og da blir det gult kort på ja. Magnar Iversen når han kommer seg opp. Og det var vel kanskje det på den siste inn der. Ja da, han får gult kort før han kommer seg opp. Signaliserer bytte av han Magnar. Det siste han gjorde i dag, han Magnar Iversen, det var å dra på seg. Kjemmen Thomas inn. Magnar går ut på andre siden og tilbake inn. Får vi håpe at han ikke har skadet seg, han Magnar Iversen da, det får vi håpe. Ja, vi har under to minutter igjen nå i vårt ordinær tid, og kan jo være det summer opp med at det skjer. Det ser ut så at Dale skal få 3 poeng i sin andre kamp i verdens viktigste liga. Ja, men Marius med en... Ja, det er nydelig. Fint det der på slutten. Men det er litt drops. Og det er Osa jo offside. Nå 4 stykker i offside, men det har ikke noe å si. Nå klarte han å få til kornet. Nei, han berget. Han Fredrik var... Det er en Magnar, han halta ut og... Ja, lykka ikke det. Lykka ikke det. Og gratis for dem i kampen. Håper det ikke er fair alvorlig at han er klar igjen til neste kamp. Bygge på... På Dale igjen, det er nummer 7 som skal inn nå. Det er vel en litt, det må da være en spillende trener til noe der, Ivar. Han har i hvert fall vært ivrig på sidelinjen her. Ivar Sandhøy, det er, han gjennom mye fotballtid. Så nå har han løst inn. Ja. Ja, får de med. Han vil være med på, han vil være med på seier på Smøla. Sesongens første poeng. Ja da. Da bytte han inn seg selv.
utspill fra Fredrik igjen, og det er nå vel mest av det siste vi er. Det passerer vi akkurat 45 minutter, så får vi se hva mye Tor Sunde legger til innen kampen her. Det er vel bare å innsjå at Smøla, de kommer til å gå ut fra denne kampen her med et tap mot Dale. Det gjør de nok, ja. Tage, ta den i stedet! Tage! Ja, nå må de slutte å tøysmøla, det er frispark, det er ikke noe å si på det. Han får dem til å rosa ned. Han er rutinert, han... Göran Sunnei, han er rutinert på Göran Sunnei. Roa ned guttene sine, det er ikke noe vits til å dra på seg noe ekstra, men det er da 3-1. Du ser noe kanskje litt forskjellen på en divisjon høyere oppe i dag i var. Ja da, det vises godt det i dag. Det ble et lite offer for et fysisk sterkt Dale-lag som fant ut hvordan de skulle stoppe Smøla. Når det er sagt, så må vi nå si at vi synes litt synd på Smøla da, når de gikk opp til 2-2 og ble avblåst for... akkurat med som om Hedda i mål da, Blas. Ja, får vi redusering! Åh, en kjempemulighet for en offside. Det var offside der, ja. Ja, det var noen sterske protester på 2-1-målet og til Dale. Det var det. Da, så vi fikk hjelp med oss hva som skjedde inn i feltet der. Men, ja, det var vel da, på ryggen på han og skulle kanskje ha hatt et frispark imot også. Så det gikk ikke akkurat snapperen, han har sprunget mye i dag og har tendenser til krampe antageligvis. Da han i alle fall gir alt. Det er tøffe kamper. Det kommer til å bli flert da. Ja da. Men nå skjer de i hvert fall hva det går ut på da, Smøla. Nå bare tull på slutten her. Det er en viss resignasjon vi ser, Ivar. Får vi en mulighet her da? Det var noen... Får vi et gjennomløp til et løpsvil i nummer 18 på Dale her. 47. Må gjennom i sted. 47 og et halvt minutt har gått, så da er det vel snart ferdig med tillagt tid, vil jeg tro. Vi ble sett fergetiden ut på her, vet du. Ja. Vi må rekke av ferge også. Ja, vi må det. Jeg tror mye til det du sier rett i forhold til at vi taper litt på fysikken i dag. Ja, vi gjør det. Som er en del til det. Vi gjør det også. Vi blir litt lett. Vi blir litt lett, men samtidig så er det det at det er det med å tære og gå i duellene da. Vi er ikke vant, jeg tror det har med det at vi ikke er vant til det også. Vi må spille oss inn i det her. Nå vet vi hvordan det er. Nå har vi kjent på Dale, og nå vet vi det hva som måte. Og så bruker vi trening eller to på å bruke litt power. Og der ble det 2-0 av kampen. Vi gratulerer Dale med seieren. 3-1 over Smøla her på Smøla Kunstgras. Kort oppsummering, Håvard Knudsen. Nei, jeg vet ikke om jeg skal si at det er skuffende. Det er litt sånn... andre kampen i 50 divisjonen vi spiller på mange år, og vi får kjenne litt på de forskjellene som er, men etter 1-0 så kjenner du på, ja, vi er med. Vi er med, ja. Vi kunne ha gått opp i 2-3, vi hadde de to fete sjanser etter 1-0 også, og ja da. Og sett en til dem, så har jo kanskje kampen vært annerledes der, men oppsummert, så er det ikke noe å si på at Dale dreier de i land til slutt da. Alt i alt så er det, og de er ivrige på faran, og de er veldig jubelende mer. Nå skal vi vinne ferge og se dem, og da tror jeg vi... Nesten er ofte viktigere enn poenget, og nå er ferge. Nei, vi må nok bare si det at Smøla har ikke dagen sin i dag. De var med, det var ikke noe sånn at de ble ikke rundspillet til Dale på ingen måte, men de har initiativet i kampen Dale, og spiller fysisk fotball. De har gode stoppere, som stopper de fleste gjennombrudda, og så var Smøla litt uheldig med mål imot, der de kanskje skulle hatt frispark, og så fikk de mål, og nå vet vi om det var fri, da vet vi mest ikke hva det er, vi må mest sette oss ned og se kampen i sin helhet, i hvert fall den situasjonen, og så får vi se.
Vi gjør det kjøle enkelt nå. Vi, det han tekniker Magnus Antonsen og han selv som et aspaløver på nesa er det kalt inn her. Spør da, can you hear me? Nå må de hive dere på den her spleiselaget her, og så ordne i bu. Det er kaldt her, og det er artig å stå her, og må bare takke Håvard Knudsen igjen for en kjempegod jobb som medkommentator i verdens viktigste liga. Spør da tapt mot Dale. Vi gratulerer Dale, vi Håvard. Gjør det. Da har de vunnet 3 poeng, og så får vi nå håpe at de vinner Fergo samtidig nå. Det er fredagskveld, og de har jo lyst hjem. Det får vi håpe. Klikk dere ikke på nvnytt.no. Der er det stadig oppdateringer på det som skjer i Europa og Smøla. Og nå handler de på å legge asfalt, og de legger ikke så mye asfalt som vi trodde de skulle legge, men det var jo noe klatta her og der, så det er jo litt likere Håvard enn det var færre helger. Ja, det er hål både i forsvaret og på... Det er mange anekdoter vi kan drie her, Ivar, men ja. Vi får... Vi får letten ligge, og så gratulerer vi rett og slett bare Dale med seieren vi, og så gjør vi ikke noe mer ut av det, men neste, det er hjemmekamp neste kamp også. Og KSU.no da har overført kampen dem også, og dem som er i Kristiansund i hvert fall følger med der, og sett at sitt kjære Dale vann 3-1 over Smøla, en kjempeprestasjon må vi bare si. Tusen hjertelig takk til Kevin og Kristoffer i K2, de står og fristemmer. Magnus Antonsen, han er nødt til å hype på et varmepledd og alt som er, nå legger han i stabilt sideleie. Håvard Knudsen og Nivar skriver, vi er i superform, vi er klar til neste kamp som er neste helg. Tusen hjertelig takk for følget. Nordvestnytt gir deg verdens viktigste liga i samarbeid med hovedsponsor Bunnpris Smøla, NEAS Nordmøre Energiverk AS,